sjef i oljefondet. Hva kom først? Regjeringspolitikken eller det manglende egget? Fremskrittspartiet gir i alle fall Senterpartiets landbrukspolitikk skylden for eggmangel, melkemangel, for store kjøttlagre og mulige kommende potetmangel til våren. Sylvi Listhaug, leder i FRP, vi kunne lese om dette blant annet i Nasjonen. Hvordan forårsaker landbrukspolitikken disse problemene? Det er fordi at det er en planøkonomi, og jeg kan ikke komme på en eneste planøkonomi som har fungert spesielt bra, og det gjør den heller ikke i landbruket. Denne gangen så ser vi at vi går mot en potetmangel, vi har eggmangel, vi har melkemangel. Sist gang Senterpartiet styrte så hadde vi smørkrise, så dette er jo ikke et nytt fenomen at vi mangler en del varer når Senterpartiet sitter ved roret. Mm. Men bare for å spørre, ditt comeback tilbake i politikken for lenge siden var understreket, det var jo nettopp som landbruksminister, hadde dere veldig annerledes politikk enn Senterpartiet? Ja, det vi gjorde, det var at vi forenklet systemet en god del. Vi gjorde om på tilskuddsordninger, vi gjorde forenklinger, vi sørget for at for eksempel bønder som drev med sideproduksjon på gården fikk lov til å selge den fra gården og tjene mer penger på det. Vi slapp rett og slett opp en del reguleringer som gjorde at bøndene også kunne produsere mer. Mm. Det vi ser nå er jo at Senterpartiet er tilbake i departementet og er opptatt av å styre enda mer. Altså, bønder er selvstendig næringsdrivende, men på mange måter så synes jeg at de fratas muligheten til å kunne styre seg selv. Og vi ser at på den ene siden, på utgiftssiden, der er det en del av et fritt marked, mens på inntektssiden så er det politikerne som styrer. Og dette går ikke ihop, og derfor så ser vi nå at til tross for at regjeringen har brukt nesten 10 milliarder kroner mer på jordbruksoppgjøret de siste to årene, så er det knapt den eneste fornøyd bonde å finne. Mm. Ja, Geir Pollestad, det blir et nytt jordbruksoppgjør. Vi får se hvor populært det blir. Du er landbruks- og matminister fra Senterpartiet, men er det dårlig planøkonomi som er veldig annerledes fra hvordan regjeringen Sylvi Listhaug var en del av, som dere kjører? Altså, jeg opplever jo at Sylvi Listhaug bruker en hver anledning til å rasere den norske landbruksmodellen og komme med forslag om den. Og det som gjør meg veldig bekymret, det er at det virker ikke som at Listhaug og FRP har forstått hva tid vi lever i. At det er en økt risiko. Verden har blitt farligere. Vi trenger å styrke den norske matproduksjonen. Vi trenger å øke selvforsyningen i Norge. Og det er enda viktigere nå enn det har vært noen gang før å sørge for at vi har et landbruk i hele landet. Men gjør vi det når vi da mangler med egg og potet og melk? Nei, altså jeg er ikke fornøyd med den situasjonen som er på det feltet. Men det er ikke et argument for å øyelegge et system som sikrer at bøndene får jevn betaling, som gjør at forbrukerne får de varene i butikk som de skal ha, og at vi greier å ha et landbruk i hele landet, for det er det dette handler om. Hvis en gjør som FRP vil, så er det sånn at du vil få færre bønder. Du vil få mindre landbruk i store deler av landet, og selvforsyningen vår går ned i en tid når vi trenger å øke selvforsyningen. Så regjeringen ønsker jo å få opp matproduksjonen i Norge, og da må vi ha en aktiv landbrukspolitikk, og jeg opplever at FRP nå foreslår det stikk motsatte. Lise. Ja, men fasiten på din politikk er jo at matproduksjonen har gått ned. Vi mangler viktige varer. Så det viser jo det at når du ønsker å få til landbrukspolitikken, så er det det motsatte som skjer. Når vi tok over i 2013, så importerte Norge store kvanta med lammekjøtt, sauekjøtt. Vi hadde langt ifra dekning på storfekjøtt. Vi så det at investeringsviljen i landbruket var ganske mye lavere enn det den ble i den tiden vi styrte. Det vi så det var faktisk at også nydyrking av jord gikk opp i den perioden som Fremskrittspartiet styrte. Så det vi ser nå er jo igjen at Senterpartiet er tilbake. Det legges altså ned to melkebruk hver eneste uke. Og hvis det var sånn at din politikk var så saliggjørende for norske bønder, hvorfor snakker da både store og små nå om å kaste inn håndkle? Jeg må si at jeg er kjempebekymret for norsk landbruk, fordi vi ser nå at veldig mange bønder teller på knappene om de skal fortsette. Jo, men altså her, det som Listhaug glemmer, for å ta litt historikken på det vi snakker om, så er det jo ofte sånn i landbrukspolitikken at effekten kommer et par
år etterpå. Du var jo veldig heldig som fikk ta over etter Senterpartiet og Vedum. Men hvis en ser konkret på det Fremskrittspartiet har foreslått, så har dere sagt at dere skal rette støtten inn mot den andelen som har hovedinntekt å si fra landbruket. Det betyr at 3 av 4 bøndene ikke er en del av deres politikk. Dere vil svekke tollvernet. Det kommer til å bidra til mer import av mat, og det kommer til å bety at selvforsyningen vår av matvarer går ned. Sånn at dette henger ikke sammen, og jeg tenker at distriktslandbruket i en situasjon der vi trenger styrke landbruket i nord, der foreslår du å kutte ordninger som blant annet går til å få et landbruk i nord i en tid når vi har virkelig behov for bosetting i nord, og det å være til stede med at vi har Russland som nabo. Når jeg nevnte 2 ganger, så svarer ut den biten. Er Fremskrittspartiet opptatt av å ha landbruk i hele landet, eller er hensynet til produksjon av varer viktigere enn at man kan produsere hvor som helst? Vi mener vi skal landbruke hele landet, for det handler jo også om å ta vare på kulturlandskap, det handler om beredskap, det handler om at vi skal ta hele landet i bruk, og det mener vi. Men vi mener at vi greier det uten å ha 100 tilskuddsordninger, sånn pluss minus som vi har i dag. Vi mener at vi burde forenkle den avtalen kraftig, og sørge for å stimulere produksjon, stimulere til at vi får til en landbrukspolitikk som er til å leve av. For det som er fasiten, og det kommer ikke unna Pollestad, det at nok en gang sitter Senterpartiet i styringen, nok en gang er norske bønder misfornøyd med det som skjer, og det til tross for at dere har gitt så mye penger. På Pollestad, ja, vi har bare 1 minutt igjen, så Pollestad får svar. Det må bare ta noen ting her, og det som jeg ikke forstår, det er at Listhaug og FRP skal oppnå at bøndene skal tjene mer med å gi de dårligere betalt for varene gjennom å svekke tollvernet, og så skal den kutte i tilskuddet. Det er nettopp derfor at vi skal ha et landbruk i hele landet, at vi har et mangfold av ulike ordninger, og vi trenger en aktiv landbrukspolitikk. Den modellen som du peker på, det er et EU-landbruk, og det vil gi press på bøndene. Konkurranse og mindre statlig tilskudd er likevel til det beste for bonden. Ingen land i OECD som får mer i tilskudd enn norske bønder. Det er klart vi kan hente mer i markedet, men da må man jo slutte som du nå gjør, og prøve å ødelegge for Q-meieria, som er en av de aktørene som skaper konkurranse i melkemarkedet. Selv Landbruksdirektoratet, som er underlagt deg, sier nå at hvis du gjennomfører de endringene som dere foreslår, så kommer det til å kunne bety mer import. Og det betyr at din politikk fører til det du sier du ikke ønsker mer av, og det er det som forundrer oss. Hvis du og FAP hadde fått gjennomslag for det som dere ønsket med kuttet i jordbruksavtalen, ja, da måtte bøndene tog det av forbrukerne, så vi ville fått dyrere mat med FAP-politikk, og vi ville fått mindre norsk mat. Vi trenger å øke selvforsyningen. Da setter jeg strekk. Begge mener den andre er helt på jordet, skal vi si det sånn. Sylvi Listhaug, leder av Fremskrittspartiet og landbruks- og matminister Geir Pollestad fra Senterpartiet.